blå, de tappte drømmers paradis. Kom bli med meg på søndag, til de tappte drømmers paradis. Vi samles ved bredden av elven, I en gråblå tolkedis. Røyk og latter, skrøner og skatter. Så mange minner I veggene her. La deg forføre av stemninga. La deg tro at en himmel nær. Selve kvartetten består ikke av fire, men av 20 kvinner og menn. De møter deg gjerne som like. De våger å være din venn. Frank Snort kvartett på blå hver søndag. Tapte drømmers paradis. Vi møtes ved elven hver søndag kveld, I gråblå tåkedis. I gråblå tåkedis.